skal ha en rein og pen kamp. Ikke albuer og knær til hodet. Kampen går av 2x5 minutter. Det blir gjort en avgjørelse når kampen ferdig. Den som vinner får være med videre I Norges beste fighter. Den som taper går på første fly hjem til Norge. Det forstått? Ok, shake hands. Lykke til. Maga!